først til. Nei, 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 jeg er på ukehavn nå. Jeg kan ikke nå. Kan vi utsette det til litt senere? Ja, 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 jeg får det da. Det er greit. Ha det. Hva har du sagt på telefonen nå? Han pappa ringte. Ja, men du er på ukehavn. Skal ikke ha telefonen nå. Det skal være avslått. Ja, men søvende. Nei, avslått. Skjønn. Ja, så går vi videre. Ja. Da skal Cecilie Åmo Bjørnslett. Hun skal synge. Misery Business. Ta godt imot henne. Just like you, looking at innocence, possible to get to who before.